Årsaken til at banker innfører negative renter og innestandende mellom annet at folk setter nekk mer penger inn i banken enn det hun er lån. De pengene som leiber av vil vanlige setter i kjøpbanken eller lånsbruk. Før kjente begge banker og vi skifter folk på at det er penger standard, men så er det ikke langt. I flere år har rentene i kjøpbanken og lånsbruken vært negativ, så det har kostet banken til folk setter penger inn. Man har hatt vågna at det for å være en stort av tog, men nå ser det ut til for å være i flere år etter. Tog så banken ikke er en mulighet for en arbeidsfull rakstre enn å lete kundene betale til at det koster at det er penger standard. Årsaken til at rentene i kjøpbankene og lånsbruken er negativ skal finnes i de veike europeiske budskapene i årens søgjene fortsatt. For at økende vokstren lakker i europeiske kjemibanken som danske kjøpbanken fylger tatt, rentene er helt nye under null for flere årens søg. Tanken er at dette får gjøre folk bedre ho at bruke pengene eller gjøre uiløy for det enn at det stander en konto. Ettersom at bankene ikke låter negative rentene for å våge til kundene de første negve årene, hver avvarskan av samfunnsbudskapen til å se det løy til. Nå, da i banker innfører negative renter, kan man vanta at folk får større ho at bruke penger eller gjøre uiløy.